Tusen takk. Gode landstyre, gode styrerbord. Nå står vi ved et veiskille. Høyre-regjeringen har svekket beredskapen vår I en årrekke, og høstens valg vil være helt avgjørende for om Norge fortsatt skal være et land som klarer å møte kriser og uforutsette hendelser på en god måte. Hele våren 2020 var preget av stor utstyrsmangel I Norge, fordi vi hadde ikke beredskapslagret, og vi hadde ikke tilstrekkelig egen produksjon. Vi kunne for eksempel samtidig se at Polen beslagla 100 000 vis av flasker med håndsprit, Russland stoppet korneksporten sin utover våren 2020, nettopp fordi den ville sørge for egen befolkning først. Og når alt kommer til alt, så koker egentlig tilgangen på sånne varer ned til et enkelt spørsmål. Skal vi ha troa på at det internasjonale markedet redder oss når en krise inntreffer, eller skal vi belage oss på at det ikke gjør det? Jeg mener vi må planlegge ut fra det siste. Beredskapspolitikken det som en nasjonal forsikring. Om noe uforutsett skjer, så redder det oss fra å stå på bar bakke. Og nasjonal beredskap det helhet, det går på tvers av alt vi gjør. Det meste vi tar for gitt I hverdagen vår kan knyttes opp mot beredskap, enten det strømmen I stikkontakt, eller internett på PC-en, maten på bordet eller vannet I glasset, eller munnbindet som vi må gå rundt med. Å ha sikker tilgang på de varene her, det gir trygghet for folk. Derfor må vi se på beredskapen med et overordnet blikk på samfunnet vårt. Det første steget på den veien må være å sette ned en totalberedskapskommisjon. Og neste gang Norge rammer seg I krise, da må vi være rustet til å ta vare på oss selv. Vi kan ikke fortsette å forvente at resten av verden skal redde oss når det skjer, for det vil de ikke alltid kunne gjøre. Derfor trenger landet en Senterparti-ledet regjering som tar beredskapen og befolkningen sin trygghet på alvor, og jeg støtter den resolusjonen her helhjertet. Takk.